Denne saken omhandler både etablering av Norsk helsearkiv og lovregulering av kryptering knyttet til helseregistrene i loven. Det er helt klart at det er et stort behov for god sikkerhet rundt eldre bevaringsverdige pasientarkiv, som da i hovedsak omfatter døde pasienter. Men det gjør ikke at dette er arkivmateriale som det ikke er knyttet personsensitiv informasjon til. Tvert imot, i dette arkivmaterialet vil det både finnes personsensitiv informasjon om døde pasienter, men også i høyeste grad mennesker som er levende i dag, gjennom at disse arkivmaterialet blant annet inneholder informasjon om arvelige sykdommer, overgrep, familiehistorier, mange typer informasjon som fortsatt er sensitiv for mennesker som lever i dag. Derfor er dette en betydelig forbedring av sikkerheten rundt denne type pasientinformasjon ved at en samler det på et trygt sted, i stedet for at dette har ulik oppbevaring på ulike steder. Loven omfatter jo også spørsmålet som har vært en stor sak i Stortinget, blant annet gjennom en høring i kontrollkomiteen, knyttet til forståelsen av Stortingets vedtak om kryptering av helseregistre. Det som loven i dag gjør, det er på mange måter å stadfeste det som var Helsedepartementet og regjeringens tolkning av Stortingets vedtak. Høyre, Kristelig Folkeparti, Fremskrittspartiet og Venstre er fortsatt uenige i dette. Vi mener at det er behov for å ha som hovedregel at personidentifiserbar informasjon skal krypteres separat. Men vi ser også at dette gir en del praktiske utfordringer knyttet til at en del av de eksisterende helseregistrene er papirbaserte, og at det vil ta tid før en får dette digitalisert. Vi foreslår derfor et forslag som baserer på KIT sitt innspill i høringsrunden, nemlig at hovedregelen blir at dette skal være kryptert separat, men at det gis en forskriftshjemmel for en tidsbegrenset unntak, som da kan gjelde frem til det skriftlige eller papirbaserte materialet er digitalisert. Så er det en del spørsmål som har dukket opp i det siste knyttet til paragraf 8a og Norsk helsearkiv, at det der ikke er tilsvarende krav til kryptering, heller ikke av arkivnøkkelen. Der har også Venstre delt ut et forslag som kommer til å bli fremmet, som reiser denne problemstillingen. Datatilsynet har også i høringsrunden gitt veldig klart uttrykk for at de mener at personvernhensyn knyttet til etableringen av Nasjonal helsearkiv ikke er tilstrekkelig utredet. Høyre, Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet deler denne bekymringen. Vi ser at det kan reise spørsmål med hvorfor ikke arkivnøkkelen til Nasjonalt helsearkiv også skal ha et krypteringskrav. Dette har vi imidlertid fått for dårlig tid til å gå inn i, fordi dette er informasjon som på en måte har blitt oppmerksom på i det siste. Men vi er i hvert fall veldig opptatt av at når en ser en utvikling fremover, der Norsk helsearkiv selvfølgelig også i fremtiden vil måtte inneholde betydelige mengder elektroniske opplysninger, etter hvert som det er den type opplysninger som vil bli flyttet over i Nasjonalt helsearkiv, så vil det oppstå et behov for en diskusjon om hvordan en kan sikre denne tilgangen til dette bedre. Derfor så mener vi at regjeringen bør komme tilbake til Stortinget med informasjon om hvordan en skal ivareta hensynet til personvernet når en utarbeider forskrifter til paragraf 8a, blant annet en konkret vurdering av behovet for kryptering av arkivnøkkelen til dette arkivet også, for å sikre at en har en god nok sikring av denne type informasjon, som selv om den er historisk, inneholder veldig personsensitiv informasjon både om døde og levende mennesker.
Presidenten antar at representanten Høie hadde hensikt å ta opp forslag som tatt i en innstilling.